En riktig god mandag og velkommen til Økonominyheten, enten du ser eller hører på. Mitt navn er Marius Lorentzen, og vi har med oss Trygve Hegnar i studio, som både skal svare Kari Elisabeth Kaski, og så skal vi selvfølgelig også diskutere hva som skjer i Midtøsten nå i markedet. Men aller først på den 15. april skal vi titte litt på overskriftene. Equinor blar opp en halv milliard dollar for å bytte eierandeler i gassfelt i USA. Telenors finansdirektør Tone Bakke forlater telegiganten. Hydro- og aluminiumsprisen stiger på nye vestlige sanksjoner mot Russland, og gjestene og hotellsjefene, får vi vel si, på Amerikalinjen Plaza Hotel og Grand Hotel kan puste lettet ut. Det ser ikke ut til å bli noen streik i hotell- og restaurantbransjen. Parat melder at de og NHO Reiseliv har blitt enige på overtid om et lønnstillegg da på linje med frontfaget, 5,2%. I markedet nå så vi jo hovedindeksen stige ganske pent på fredag, og for så vidt også forrige uke rundt 1,5% begge deler. I dag derimot så ligger vi ned nesten prosenten, 0,9%, i motsetning til det meste av Europa, som er i grønt. På Wall Street så peker futuresen oppover etter en ganske sur fredag. Goldman Sachs er ute med tall som er bedre enn ventet, revet opp av trading og investment banking virksomheten, og det kommer jo da etter at JP Morgan falt ganske saftig på fredag på sine tall, og det var jo da særlig det de sa om både inflasjon og deres netto renteinntekter fremover, som gjorde at markedet surnet, selv om da tallene i seg selv for første kvartal var bedre enn ventet. Nordsjøoljen ligger og vipper rett under 90 dollar fatet, 89,74 ligger vi på nå, opp rundt 0,2%. Så får vi holde oss litt i råvarenæringen da, for Equinor har da inngått en avtale med amerikanske EQT, og da snakker vi ikke om private equity aktøren EQT i Sverige, der Equinor altså skal bla opp 500 millioner dollar for å bytte deres posisjon og operatørskap i Marcellus og Utica i Ohio mot en andel i EQTs partneropererte eierandel i den nordlige delen av Marcellus, og dette skal da gi ressurser som gir Equinor økt kontantstrøm og lavere CO2-intensitet, melder de. EQT er jo for øvrig da det samme selskapet som for ikke lenge siden varslet et ganske betydelig kutt i gassproduksjonen sin i USA i år, grunnet lave priser. Og interessant nok så betyr også denne dealen at Equinor ikke lenger er operatør på land i USA. De er jo det offshore, men mange har jo fulgt alle mest med på hva de har drevet med på land, der de opp gjennom årene bygget seg opp store tap, rundt 200 milliarder. Og i dag kan de jo skryte av da at de siden 2020 har bokført et resultat etter skatt på 11 milliarder dollar. Så det betyr jo at de fortsatt har litt fremførbar underskudd å trekke av før de kommer i skatteposisjon. Et par jobbytter det har vært å merke seg. Vi får ta Comsy Properties først da. Liv Malvik er på vei ut i eiendomsselskapet da etter 4 år på toppen. Og i Telenor så har da Tone Hegland Bakke sagt opp jobben. Hun skal inn i konsernledelsen i SOV Holdings i Nederland, et stort tradingkonsern med 60 000 ansatte i 70 land. Det er blant annet et selskapet One Dias som er på plass på norsk sokkel. Og før en ny finansdirektør er funnet i Telenor, så er det da Kasper Wold Kårbø som skal fungere da fra og med 8. mai. Interessant nok så skjer avgangen da til Tone Bakke ikke så lenge før vi venter at Telenor kommer til å annonsere hvem som da blir etterfølgeren til Sigve Brekke, konsernsjefen, som jo etter planen skal gå av med pensjon i år. Og i Nordic Halibut så har selskapet nå funnet ut at det er Thomas Kjele Berg som er ny finansdirektør der fra 1. august. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp Økonominyhetene i Spotify, Apple Podcast eller ved å gå inn på fino-podcast. Jeg er 100% sikker på at en mann ikke hadde blitt omtalt på denne måten, det mener Kari Elisabeth Kaski i SV etter en leder med titelen Willy Nickersen. Og på Facebook så skriver hun: «Jeg er en hylende og skrikende kvinne, og at det bare skulle mangle at jeg er sint når vi står midt i en ulikhetskrise, en klimakrise og mange andre kriser.» Og denne lederen var signert deg, Trygve, eller lille opprørte Trygve, som hun faktisk kalte deg på Facebook. Nå begynner stemningen å ta seg opp her. Ja, det blir litt temperatur. Ja. Det er bare bra. Men Kaski, som jeg har stor sjans for, har til og med vært her i studio en halv time for å diskutere skatt. Vi vil gjerne høre hva hun sier. Ja, den er bare å søke opp. Den ligger i Spotify, ja, Apple Podcast og er underholdende og lærerik. Ja, men vi vil ha henne komme til ord i alle sakene og ha en fornuftig, god saklig debatt om skatt med henne. Hvorfor er så sinna nå? Det synes jeg at jeg skrev en kommentar om at hun blander seg for mye opp i noe hun ikke har noe med. Blant annet så ville hun da liksom blande seg på om DNB skulle ha kontor i Sveits eller ikke. Eller om oljefondet skulle liksom bruke mer penger på klimainvesteringer, eller hvilke investeringer de overhovedet skulle gjøre. Og det har ikke hun noe med oljefondet. De har eget styre, de har egen etisk komité.
Det er bare en og ene DNB som sier at vi har et kontor i Syris eller Lucernisveis. Hun blander seg opp i veldig mye, er veldig ivrig, og det er ikke noe galt å være ivrig, men når hun da blander seg opp i alt, så tenkte jeg at nå er grensen nådd. Nå har hun liksom da blander seg opp i nye ting hver dag. Så skrev jeg at nå må hun slutte med det tullet der. Og så sa jeg da det at i den debatten som var på NRK, i debatten, der gikk hun og da en nylig utnevnt kvinnelig finanspolitisk statsmann, de gikk ut og de kranglet altså så mye at ingen fulgte med det hele tatt. Det var ingen kan huske sett en så dårlig debatt noen gang, og hvor da to kvinnelige politikere skrek og hylte hele tiden, som da de burde vært selvfølgelig avskåret av det, av programlederen, men det ble han ikke. Og så, fordi at jeg skriver at to kvinnelige politikere skriker og hylte og maser, så mener hun at jeg angrer på kvinner generelt, eller kvinnelige politikere, det er det rene våset. Jeg ville skrevet akkurat det samme om du, eller andre menn, hadde hatt det samme tone i en debatt, og skreket og hylt til hverandre. Akkurat det samme. Ja, for du skrev vel, det var den stakkars liten fisker, det var vel Roger Hofseth i Hofseth Biocare, som sto og hoia på andre siden. Det var riktig nok kanskje ikke han som begynte den litt betente stemningen. Det var vel nesten litt sånn omgang med Oddvar Stenstrøm. Jo, men det var altså... Hørt så var debatten der med Fredrik Solvang på toppen, ja. Om Asker skatteparadiset. Ja, og da to kvinnelige politikere tok liksom, de mistet helt taket på det, og skrek og hylte fordi de mente at det var helt galt. Denne investoren da, som var invitert for å snakke om formuesskatten, han skrev et brev til meg og sa at jeg skjønte ingenting, fikk ikke sagt ett ord, jeg skal jobbe mot formuesskatten hele mitt liv, og jeg bla bla bla, mener sånn og sånn. Han kom ikke til ordet, han fikk ikke sagt noen ting, for disse kvinnelige politikere sa det, men det spilte ingen rolle om de var kvinner, de kunne gjerne vært menn, eller hva som helst. Jeg ville skrevet akkurat det samme, man kan ikke ha en så dårlig debatt, og man kan ikke ha den posisjon hvor ledende politikere i Norge, finanspolitikere, hvor de på en måte blander seg opp i alt som skjer i samfunnet, fordi at staten kanskje har en eierandel i Hydro, eller eierandel i DNB, eller eierandel i Yara, eller hva det måtte være. De må liksom lære seg hvor de skal være. De er ikke styre, de er ikke generalforsamling, de er ikke konsulenter, de er ikke rådgivere, de er stortingspolitikere. Og det er kanskje da, hvis i enkelte tilfeller, så har de da kalt inn og skal skrive en melding eller hva som helst om latente spørsmål, men de har ikke mye å blande seg opp i alt mulig som er aktuell politikk for tiden. Og da har jeg skrevet at to kvinnelige politikere krangte Bustadføyk, så blir de forbanna. Men går du rett i fella, så nå handler alt om dette og ikke... saken i seg selv, da? Ja, det, men ofte så liksom... For nå kan jo Kaski fremstå som hun som kjemper på for ulikhet... Kvinners rettigheter og... Ja. Mot rikinger som ikke betaler nok skatt. Det håper jeg hun gjør. I andre enden er det en godt voksen herremann som står og er kritisk. Ja, men det er riktig det, men det må være mulig å være både hvit og eldre for å kunne delta i debatten. Og det er liksom ansvarsfraskrivelse å si det at liksom, dette her som Hegnar sa om alle de saklige tingene, det som Annik, min leder, var disse punktene hvor hun har blandet seg opp i hva som foregikk i debatten og samfunnet, hvor hun ikke har noe med det. Så kommer det kortet da med kvinner, altså mot kvinnelige politikere, og de vil ikke behandle mannen på samme måten. Det er rent sludder. Jeg vil behandle deg og menn som sa like mye rart, på akkurat samme måten. Kjønn betyr ingenting for meg, og Kaski er velkommen når som helst her i studio. Hun har vært der et halvt time, ta gjerne en ny halv time. Vi kan jo invitere henne tilbake, men Willy Nikkersen... Ja, vet du hva? Er du litt drøy der? Man får jo visst... Ja, det er det som er titlen på lederen. Ja, det er et folkelig uttrykk at man blir litt for ivrig og trår til litt for hardt. Jeg har fått mange brev etter en debatt i NRK, som var en dårlig debatt, og det tror jeg i programmet der også mente selv, som sa det at liksom, det var det villeste de hadde hørt, og da liksom var overgangen fra det villeste de hadde hørt til Willy Nikkersen. Altså, hvis du ikke tåler det, da bør du i hvert fall ikke være så kritisk som Kaski er. Jeg tror vi unge får noen andre assosiasjoner til Willy Nikkersen. Men ok, Trygve. Du, skal vi snakke litt om hva som skjer i markedet nå? For vi har nye sanksjoner mot russisk aluminium på metallbørsen i London. Eller som i hvert fall påvirker handelen av russisk metall på børsen der, som jeg vet Hydro-sjefen tidligere har etterspurt. Og så har vi jo selvfølgelig da spenningen rundt Israel og Iran, og alle venter vel på hva Israel eventuelt skal gjøre. Først angrep de angrep i hvert fall dette konsulatet og ambassaden i Damaskus, og så kom angrepet tilbake fra Iran nå i helgen. Ja, så det er veldig mange som er usikre, og det er vi også. Og oljeprisen er ikke 100, som jeg nevnte i morges, for det er jo nesten en nyhet til seg selv, kanskje? Ja, altså, poenget er jo det at her, etter at Iran sendte da noen 100 droner og raketter mot Israel, hvorav de fleste ble skutt ned, det viser at Israel har selvfølgelig forberedt seg på den type angrep i lang tid, og det hjelper også til det Ukraina. Men Israel har selvfølgelig et luftforsvar som ingen andre har i verden. Og de skutter ned de fleste. Men når Iran sender en sånn mengde raketter mot Israel, så er det på en måte en form for poker eller bridge-spill. Fordi de gjør jo ikke det uten å tenke sånn, hva skjer når vi gjør dette her? Hvis da 10 slipper gjennom, eller 50 slipper gjennom, og så mange bygninger og mennesker blir drept i Israel, så hva vil Israel gjøre da? Så på meg virker det som de vil utfordre. De sender et eller annet som har gått, og håper at Israel på en eller annen måte har...
tar til ikke motmæle, men liksom da på en måte gjengjelder angrepet. Og da har Iran en plan om det. Og nå er folk usikre fordi at Israel har enda ikke sendt noe angrep, motangrep. Eller, Men det betyr, analysen jeg så i dag, at det betyr at liksom Israel ikke kommer til å gjøre noe. Det er en helt feil vurdering. Hvis Israel mente dette er fare for staten Israel, så sender de så mange fly og raketter og droner inn over Iran at du ikke tenker deg det. Så det er ikke det. De har ikke bestemt seg for ikke gjøre noe, men jeg tror de er i tvil om hva de skal gjøre, og hvor hardt de skal slå til. På samme måte som da Israel har slått veldig hardt til, i nesten urimelig grad, sier de fleste, på det angrepet som kom da den 7. oktober, hvor da på en måte 1200 israeler ble drept og myrdet, voldtatt og alt det der. Det reagerte Israel kjempestert på, 20.000 sivile døde, eller hva det måtte være. Og det er klart at Iran har tenkt igjen, hva skjer når vi gjør dette her? Og så blir ikke skadene så store, for de kommer ikke igjennom, men Israel har en plan. De kan godt sende av gårde 100 bombefly, og så er det nesten ikke noe igjen i Iran, men da har denne krigen eskalert til et nivå som er veldig farlig. Og da, Marius, tenkte folk, hvis det er så farlig, da vil jo oljeprisen gå rett i himmels. Det gjorde ikke, den falt jo. Det ligger jo, ja. 89-75, det var jo... Det falt jo under 91, som vi kanskje trodde den skulle ligge på. Og Equinor og Aker BP er jo ned 3% i dag. For at folk har fått litt sjokk. Først trodde alle at oljeprisen skulle opp. Den gikk ikke opp. Og så da tenker man, hva skal jeg sikre meg? Og så har de solgt mye oljeaksjer. Derfor er da både Equinor og Aker BP er taperen i dag, med nedgang på 3%. Og det er vanskelig. Ja, hva kommer neste til skritt? Det er slik i læreboken så står det at hvis det blir krig i Midtøsten, eller konflikt mellom Iran og Israel, eller konflikt mellom Israel og Syria, eller hva det måtte være, eller Libanon, så skaper det så mye uro at liksom mange fraktskip blir sendt rundt kysten i Sør-Afrika. Der seiler du jo allerede. Ja, og nettopp. Og da, når det kommer den type raketter, så tror folk at det blir enda mer, så at SUS ikke brukes, og at færre skip går gjennom Rødehavet. Og hvis det skjer, så vil etterspørselen sannsynlig bli enda større, ratene går opp, og kanskje går oljeprisen opp. Det er læreboken, men sånn er det ikke akkurat nå. Og det er jo interessant å merke seg en ting, at man fra Washington er veldig tydelig på at ta bare det forsvaret av Israel som en seier i seg selv, at man faktisk klarte å skyte ned alle disse innkomne dronene og missilene, men fra amerikanske også sier de at de var jo med på å forsvare Israel på angrepet, eller altså fra Iran, da, men de er veldig tydelige på at de ikke er med på noen motangrep. Nei. Og Iran sier jo helt åpent at nå er vi ferdig. Ja. Så det betyr jo at man på en måte, man pegger jo opp ballen her for Netanyahu for å se hva han faktisk gjør, da. Ja, men det er klart at et land som sender noen hundre raketter og droner inn og viser her, da er ikke de ferdige med saken, for de vet at de på en eller annen måte får en gjengjeldelse. Den blir stor eller hard eller liten og rar. Det blir en gjengjeldelse, det er helt sikkert. Det er ikke slik at Israel bare glemmer det. For Israel går det med eksistens, og da må de sette liksom standard på hva folk kan gjøre mot dem. Og jeg tipper det at de kommer til en ganske sånn syrskarpe angrep på militære installasjoner, rakettanlegg, forskning, utvikling. Altså, de kommer til å gjøre et eller annet som plager Iran og voldsomt, men ikke gjør at, liksom, det blir at man kjenner det går atomraketter begge veier. Da er vi ferdig alle sammen. Ja, det får vi jo... Det gjør de ikke. Men Israel kommer til å svare. Det er helt latt å tro at Israel ikke vil svare når man blir angrepet direkte med raketter. En ting er at noen raketter som forviller seg fra Syria eller Libanon eller hva det måtte være, eller noen hit her og der. Og det kom fra iransk jord, det var det jo veldig opptatt av. Ja, men så var det selvfølgelig Israel. De må også svare for det at de sendte raketter mot da kontorer i Libanon, hvor da ledende generaler og barn av ledende Hamas-ledere var. Og det ble 5-6 stykker ble drept. Det var et angrep på Israel, hvorfor vet vi ikke. Men at Syria kanskje vil reagere på det, det er ganske sikkert. Og at Libanon også kanskje vil reagere på det, også sikkert. Så vi er ikke ferdig med det som foregår. Men for oss som da skal se på investorene, så ser de at i stedet for at oljeprisen spratt opp 5 eller 10 dollar på fat, så har den sunket 1 eller 2 dollar på fat. Men vi er jo tross alt fortsatt da på rundt 90 dollar fatet. Råvareprisene generelt virker jo å komme til en god del opp. Vi snakket om gull i morges på Børsmålen. Det har jo kommet masse opp over tid nå. Aluminiumsprisen har også kommet opp en god del. Gull er jo all time high. Og nå er det disse nye sanksjonene som jeg ser. Hydroaksjen er jo opp over 2% i dag, og aluminiumsprisen har også tikket opp over den siste måneden. Ja, det er bra for Norge. Vi har masse råvarer, vi har olje og vi har gass, og vi tjener på alt hele tiden. En oljepris på rundt 90 dollar på fatet gir Norge enorme inntekter. Og først må man få liksom en ny fase da, hvor alt blir mye, mye verre. At ingen skip går i SUV, så ingen skip går i Rødehavet. Og ratene da går til himmels, det har skjedd før. Det skjedde på 80-tallet, og det kan skje igjen. Frontline er 2% i dag, apropos oljeaksjen eller som er ned...
litt fra fredag. Vi må snakke litt om, skal vi snakke litt om elbil og Tesla på tampen, fordi nyheten har jo kommet da i dag, og Elon Musk, sjef og gründer, er sitert på en intern e-post da, hvor han har varslet, altså både Reuters og Electric skriver dette her, at de skal nedbemanne med 10% i Tesla. Han sier at etter hvert som de da forbereder selskapet for vår neste vekstfase, så er det ekstremt viktig å se på alle aspektene ved selskapet når det kommer til kostnadsreduksjoner og økt produktivitet. Samme dag i dag så kommer det frem at BP kutter ned på bemanningen i sin elbilsatsing, og vi vet jo at konkurransen er beinhard, særlig fra de kinesiske elbilprodusentene om dagen, og at veksten i elbilsalget den dabber litt av. Ja, altså Marius, du har helt rett i det siste du sier. For det første, Tesla-kursen har falt masse da. 30% bare i år. 30%, ja. Så det er voldsomt prisfall. Store investorer liker jo ikke det. Og så er det da, når Tesla er så store, så vil dette slå til porteføljen til de største investorene. Det liker de ikke. Men det som er problemet, du er inne på, det er det at alle snakker så godt om elbilmarkedet, og da alle skulle tjene penger der, og alle skulle tjene penger på batteriproduksjon til elbilmarkedet, og så videre, og så videre. Poenget er at kineserne har blitt kjempegode til å produsere elbiler. Det er langt lavere kost enn Tesla, så de liksom kan kaste på markedet biler som koster 25.000 eller 30.000 euro, uten å blunke, og kanskje lavere enn de også, mens da de europeiske produsentene, eller amerikanske, eller Tesla i Tyskland, eller Tesla i Amerika, må produsere til en langt høyere kostnad. Og det som skjer nå er at, jeg vil ikke si det er overproduksjon, men det er en kjempeproduksjon av elbiler, veldig mye i Kina, som har vært bra for bilfraktprodusenter for øvrig. Og det tror jeg Elon Musk skjønner, at denne konkurransen mot Kina, den vinner han ikke. Så måte, hvordan skal man dekke retretten? Hva skal man gjøre for å få kostnadene ned? For å komme på nivå med Kina? Men det klarer ikke. Så det kommer til å bli spydt ut millioner av kinesiske elbiler de kommende årene. Og europeiske og amerikanske produsenter vil få kjempeproblemer. Det er ikke slik at elbiler er redning for alle, alle er fornøyd. Og nå har vi jo sett at i noen land, så har de begynt, også i Norge, så har de begynt å ta bort fordelen for elbiler. Mm. Ikke sant? Det er liksom ikke like billig I bomringene og så videre. Og I Tyskland, eller kollektivfelttilgangen ryker. Ja, og i Tyskland hadde de direkte tilskudd, som vi delvis hadde i Norge. Det skal nå tas bort. Så liksom alle fordelene, tilskuddene blir borte. Konkurransen fra Kina øker. Kina produserer billigere enn Europa og USA. Det er negativt for Tesla, og derfor kommer kursen til å falle. Eller har falt nok. Elon Musk var jo ganske tydelig på at hvis ikke man har tollmurer, så overlever man ikke. Så det er jo særlig da europeisk bilindustri selvfølgelig som er utsatt, men man får jo litt déjà vu på hva som skjedde i solindustrien. Ja. Vi hadde jo REC. Og så kom kinesiske paneler inn, og de var billige. Ja, de var billige. Det er mulig at Donald Trump, hvis han blir president, at han kan innføre en toll på 10% eller 20% mot all import fra Kina. Men da vil Kina innføre masse toller på amerikanske varer og råvarer. Så det er veldig negativt. Men hvis Trump blir president, så kan vi ikke utelukke at det blir den type handelskrig. Og det er mulig at det kan redde liksom elbilproduksjonen i Europa og i USA litt, kanskje noe. Men altså, det store løpet er at kineserne kommer til å produsere billigere, levere raskere og få de bilene transportert til Europa. Og der sitter vi, og vi vil ta det imot hvis det blir priset lavt nok. Jeg merker meg at Warren Buffetts kinesiske favoritt, holdt jeg på å si, elbilinvestering, Beodrill Dreams, får du kjøpt i Europa, får du ikke kjøpt i USA. Eller Nord-Amerika. Ja, ja, ja. Interessant å merke seg. Takk skal du ha, Trygve. Vi skal ha litt luftfart nå også. Vi har jo tidligere vært med opp til Gardermoen for å se på hvordan markedet for medlemskap i privatflyklubber øker, men utover Røkke Stordalen og andre kjente navn, hvem er det egentlig som trafikerer i det nordiske privatflymarkedet? Bare se her. Vi er på Oslo Lufthavn Gardermoen på privatflyterminalen. Vi er her sammen med Access Oslo Executive Handling. Kan dere fortelle litt, hvem er det som flyr med privatfly fra Oslo Lufthavn? Det er ganske mange, det er flere enn du tror. Det er faktisk et stort marked for det. Ja, nei, altså det er naturligvis kjendiser, artister, band, og i stor grad forretningsreisende som skal til og fra møter. Nettopp, vi så jo Stordalen sitt fly gikk forbi her i stad, han var ikke gjennom her, men hva er fordelene med å fly privat, også bortsett fra at det er flotte fly å se på? Det er jo komfort. Slippe kø på flyplassen. Du ser jo bilen stopper jo rett utenfor vingen når du skal av. Nettopp, hvor lang tid bruker man da fra man går ut av en bil her til man faktisk kan sitte ombord i flyet og drikke da et velfortjent glass champagne? Nei, stopper du rett utenfor terminalen, så er det typisk 1-2 minutter, og så sitter du ombord i flyet.
Alternativt så kan vi få kjøretøyet på innsida, og du stopper rett ved siden av flydøra. Er det noen form for sikkerhetsklareringer her for å komme seg gjennom? Det er ikke store greiene, ser jeg. Her på GA-terminalen så er vi fritatt fra obligatorisk sikkerhetskontroll, så den er kun på forespørsel heretter. Riktig. Hva skal til for at et fly skal få lande her? Må det melde sin ankomst for at dere skal stå klare her, eller hvordan funker det for folk som kommer inn herfra? Ja da, vi får forespørsler fra operatørene når de ønsker å komme, og så tilrettelegger vi alt de har behov for fra A til Å. Har dere hatt noen kjente som har reist ut herfra i dag, eller? Det kan jeg ikke svare på. Takk skal dere ha. På tampen av sendingen tenkte jeg også å nevne at hvis du ønsker at det er noen aksjer vi skal analysere teknisk, så kan du sende en e-post til tvtips@finansavisen.no. Der tar vi selvfølgelig også imot innspill på alt mulig annet rundt disse sendingene våre. I markedet nå så ligger hovedindeksen ned en 0,9% fortsatt. Tar da mye av gevinsten fra forrige uke bort med et pennestrøk. Telenor, som altså melder om overgang på finansdirektørfronten, ned 0,8% i dag. Eller så ser vi at Hydro fortsatt holder seg godt i plus. Da, men de er nå litt under 2% i pluss etter nyheten da om nye sanksjoner mot russisk metallhandel på, som da påvirker London-børsen. Ellers har så Kongsberg-gruppen i pluss da med en rundt 0,5% på mest omsatt-listen, og som Trygve nevnte i sted, ser vi at både Frontline, Vår Energi, Aker BP og Equinor alle ligger ganske mye ned i dag, rundt 2-3% alle sammen, med en oljepris altså som fortsatt ligger noen cent under $90 fatet. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Egnars leder om meningsmålingene og masteroppgaver. Du kan lese om hva DNB Markets Magne Østnor tror Midtøsten-uroen vil ha å si for valutamarkedet fremover. Og så kan du lese om hvorfor Carnegies fondsjef ikke lar seg skremme av eiendomsaksjer lenger. Det var det vi hadde for deg her i dag, men husk at vi er tilbake igjen med Børsmorgen 08.55 i morgen. Da skal vi snakke rig, får jeg si, med Fredrik Stene i Clarksons. Og så blir det økonominnyhetene 14.30. Da får vi med oss fornybarselskapet Magnora, som kommer med sine kvartalstall i morgen tidlig. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no. Mitt navn er Marius Lundsen. Tusen takk for at du så og hørte på, og så håper jeg vi ses igjen i morgen.